Tuller du? Er mamma og pappa her? Ja, de kommer nå. Ta det trekket. Ta på det på. Jeg har ikke fått halvt. Kom igjen. Fitta ryker vi sånn tynne ut av dette. Ja, men kom igjen, ta sofaen. Vi setter den hos meg. Ja. Ja. Nei, men, hei! Hei, dere! Hei. Nei, så hyggelig mamma her. Jeg trodde dere var i... Var i syden, ja. Ja, men vi måtte jo stikke innom og se hvordan de nye hytteeierne klarer seg, da, før vi drar inn til byen. Enda en ny grill. Enda en ny? Altså, jeg har jo bare en fra før, da. Vi skifter hvert år også, da. Da jeg overtok her og skulle ordne med grill, så tok jeg bare skjærebrenneren. Ja, altså bare delte du sånn der oljefat i to, vet du, og så bare tok du sånn bit av sånn gjære, og så brukte du som rist. Ja, så delte du den andre halvparten over til naboen. Ja, riktig, ja, den fungerte godt. Ja, men du, 15 år, da, Morgan. Si meg en ting, har du fått av dame, Terje? Hm? Hva da? Du var blitt observert nede på butikken. Det kom en dame der som var sammen med deg, som kom i taxi, og... Du har ikke skaffet deg kjæreste uten å snakke med Vigdis og ungene? Nei, altså. Jeg har ikke fått noe kjæreste, mamma. Og du tenker på hun som er her nå? Altså, hun der Anker? Nei, hun er fra jobben. Fra regnskap. Så det er ikke noe spennende, mamma. Ja, men du får invitere henne også til middag i kveld, da. Nei, det rekker hun ikke. Hun må jobbe. Vi må få den her i huset. Du, hun skal ikke sitte der nede alene, og vi koser oss her. Sånn er ikke vår familie. Nei, jeg får se. Nei, du, hvis ikke du inviterer henne, så kommer jeg ned og inviterer henne. Det gjør du ikke, mamma. Jo, nei, jeg skal spørre henne. Nei, det gjør du ikke. Jeg skal spørre henne. Greit. Okay. Det gjør du ikke. Ha da. Vi sitter her på baksiden på verandaen. Ja. Ta tilbake i kveld. Ja.